Hei alle sammen, og velkommen til dere som her, og de som følger oss via skjerm. Dette Doga-dagene 2022, og det her en serie som nå starter, som vil ha fokus på hvordan design og arkitektur kan løse noen av de store oppgavene vi har foran oss. Og vi kickstarter i dag med å snakke om hvordan fagene kan revolusjonere helsesektoren. 5. april det byggebransjen og sirkulær økonomi som står på agendaen. Og 8. april skal det handle om designbransjen og det grønne skiftet. Og helt til slutt, 21. april, så det Design for Fundamental Change med selveste Bruce Mao live fra Chicago. Det blir også avslutning og fest hos naboen her. Det rett bak her, får jeg beskjed om. På kvelden 21. april. Så gå inn på doga.no og meld dere på der. Ja. Før vi setter i gang, så vil jeg bare si at vi streamer live på Doga sin kanal på YouTube. Og dette opptaket blir også liggende ute på Doga etterpå. Og man vil, altså de som har meldt seg på, vil også få tilsendt denne linken. Og så det jo litt sånn praktisk info til dere som sitter her. Nå får jeg endelig liksom, gjøre disse flybevegelsen, holdt jeg på å si. Praktisk info, der nødutgangene og toalettet der. Vi kommer til å kjøre 2 timer ganske intenst rett på, så det blir ikke noen pause. De der hjemme kan gjøre som dere vil. Så vi da, grunnen til at jeg snakker så fort, fordi vi har så utrolig mye bra å snakke om i dag. Og jeg har egentlig lyst til å bare komme i gang. Og jeg utrolig stolt av å være her og dette seminaret som setter helse på agendaen. Vi skal snakke om hvordan design og arkitektur kan løse noe av de største og mest elementære og viktigste tingene i velferdsstaten vår. Det nettopp hvordan vi mennesker har det når vi trenger velferdsstatens tjenester. Og også private tjenester. Men det som utrolig viktig da, er å gjøre liksom kanskje en sånn, hvem her? Det litt sånn interessant. Så jeg tenkte bare sånn liten sånn, hvem her? Oppgave. Hvem her jobber med utøvende design? Hånda opp i været. Ja, ganske mange utøvere her. Hvem her jobber på bestillersiden? Altså kanskje mer av de offentlige bestillerne. Det var 2, 3, 4, 5, 6. Noen. Hvem her sitter i en toppledelse? Innenfor, det var 1, 2. 2 stykker. Spennende. Dette interessant. Det kommer jeg tilbake til etterpå. Men før vi setter ordentlig i gang, så vil jeg også minne dere på at for noen uker siden så delte Doga ut noen priser, Doga-merket. Og jeg har vært så heldig å være juryleder for merkeutdelingen og gått gjennom fantastiske caser som representerer noe av det beste Norge har å by på innenfor designfaget og arkitekturfaget. Og jeg anbefaler virkelig og gå inn på doga.no og se de casene. Der det mye inspirasjon og veldig mye å hente. Og det, det som også interessant, det mange av de her har en veldig stor og høy ambisjon om å forandre noe, å være game changer. Og det tenker jeg at denne bransjen og denne sektoren trenger. For vi skal jo forandre noe. Vi skal gå fra noe til noe. Og da kreves det litt kraft. Det kreves kløkt, det kreves strategi, det kreves utøvende kompetanse,
på begge sider av bordet. Og ikke minst så krever det kanskje liksom denne lille ekstra dosen av naivitet som studentene ofte representerer, som vi må ha med oss også når vi blir profesjonelle og voksne og kjedelige. For den naiviteten, den handler om, ok, la oss prøve da. Og det tenker jeg, det skal vi ta med oss i dag. Så i dag har vi invitert med oss deltakere for både helsesektor og design- og arkitekturbransjen, og vi vil vite hvordan de jobber for å skape endring. Til slutt så vil vi da avslutte med en samtale om rollen design og arkitektur har og kan ta i fremtidens helsevesen. Og med det så har jeg sagt nok for nå, tror jeg, bortsett fra at jeg skal introdusere førstemann og første taler opp. Det Andreas Moan. Og når vi snakker om banebrytende prosjekter som nyskapende og bidrar til endring, så førstemann riktig person å lytte til. Andreas Moan prosjektdirektør i Helse Sør-Øst og har bakgrunn som lege og forsker. Han var også tidlig prosjektdirektør ved Oslo Universitetssykehus og blant annet ansvarlig for en modig søknad, vil vi si, til DOGA og deres designdrevet innovasjonsprogram, som førte til det banebrytende prosjektforløpet med DesignIt, som gjennom tjenestedesignmetodikk ble ventetiden for utredning av brystkreft redusert med 90%. Jeg tror veldig mange kjenner til det caset, så vi skal ikke gå nærmere inn i det, men det bidrar også til en nasjonal oppvåkning av hva denne metodikken kan gjøre. Så la oss høre mer. Velkommen til Andreas. Tusen takk for hyggelig introduksjon. Det var synd moren min ikke hørte deg. Det var veldig flott. Det var ikke så mye modig søknad som naiv, men det å beholde naiviteten jo ikke så dumt da, hvis man skal endre ting. Tjenestedesign, hvorfor får vi det ikke på blå resept? For noen av dere så unge at dere har ikke begynt å bruke helsetjenesten. Men medisin på blå resept, det får du hvis effekten så god, at staten sier at vi skal ta en del av regningen så pasienten får god medisin. Og tjenestedesign en bra medisin hvis du vil forandre noe, og det trenger vi. Det noen som sier at å få til endring på sykehus, det som å flytte en kirkegård. Du kan ikke regne med veldig mye hjelp fra de folkene som der fra før. Det relativt morsomt sagt, og så det bare tull. Fordi helsetjenesten og de som jobber der full av endringsvilje, og de endrer seg hele tiden, og det ikke det at de ikke vil, men det til dels det at vi som ledere kanskje ikke riktig får til å lede det godt, og så det at problemene i helse relativt komplekse. Det komplekse problemer mange steder, men helse og sykehus som organisasjon kanskje noe av det mest komplekse organisasjonen du kan prøve å få til forandring i. Du har forventninger fra pasienten, du har myndighetskrav, du har fagforeninger, du har store strukturer. Det er ingen ende på hvor mange tråder det å dra i, og så lenge vi drar i hver vår tråd, så det litt vanskelig å løse problemene. Og skal det få til endring, så det viktigste å huske på, det at grunnen til at det så vanskelig, at vi kommer alle med ulike perspektiver. Og det det litt banalt, det bildet med elefanten, alle kan det. Men du må huske på det hver eneste gang du setter deg ned for å gjøre noe, og for å arbeide med noe, så må du huske det hele tiden. Ellers så faller du den grøfta at du tenker at folk enten dumme, eller slemme, eller vil deg vondt. Og det ikke det det handler om, men det handler om at perspektivene våre ulike, og hvordan får du til endring hvis perspektivene ulike. Einstein dessverre død, så det slutt på den tiden du kunne regne deg frem, og så finne et svar og sette to streker under. Så det også noe å ta med seg. Noe av det som vanskelig med å få til endring, og hvor tjenestedesign har en rolle, det at hvis problemet ikke forstått, så blir løsningen du kommer med ofte problemet. Og hvis du har vært så heldig at du ikke kjenner igjen den setningen, da kan du bare glede deg. For jeg har hatt gleden av senest i går å presentere løsninger hvor folk bare sier, hvorfor lage problemer av noe som ikke et problem? Det der ganske viktig. Og hvis vi ikke enige om det, hvordan får vi det til? Fordi vi lever i den store misforståelsen, for det første, at vi tror at vi lever i samme virkelighet. På sykehus det jo veldig uttalt, de to postene som ligger ved siden av hverandre, tror at de lever i samme verden og opptatt av de samme tingene. Det sannelig min hatt ikke sikkert. Og det ikke engang sikkert at ordene betyr det samme for deg og meg. Så hvis vi ikke kalibrerer vår forståelse,
så blir vi ikke enige om hva som problemet, og da å finne løsninger, det kan bli veldig artig. Og så det sånn at jo lenger du har jobbet, jo større sjansen for at du tenker at jeg forstår kunden min, eller jeg forstår pasienten min. Når du har vært doktor i 20 år, så tenker du at men jeg vet jo liksom, hallo. Så det ikke alltid det helt tilfelle. Derfor mener jeg at vi trenger tjenestedesign, og så mener jeg at det fire ting som genialt med tjenestedesign. Og så har jeg jobbet så mye med tjenesteinnovasjon, at her snek innovasjon seg inn, så det må dere ha unnskyld. Det innovasjon trenger seg vare på, men det tjenestedesign vi snakker om. Og så det ikke tre ting som genialt, men det fire har jeg kommet til etter at jeg har fått tenkt meg om. Og så nevnte du dette prosjektet vi gjorde, og der ligger det en film på Vimeo, som hvis dere ikke har sett den, så mener jeg at dere bør se den. Den har sett 1767 ganger. Jeg har sett den 1000 ganger, men det betyr at 767 andre mennesker har sett den også. Så hvis du noen gang tenker, er det lurt å involvere de ansatte og få dem med seg? Eller hvis du tenker, det virkelig viktig å ta med deg kunden din? Ja, så gå og bruk 9 minutter og 10 sekunder av livet ditt og se den filmen. Det grunnen til at vi vant prisene var ikke at prosjektet i seg selv var så himla bra, men det var rett og slett fordi vi klarte å fortelle historien om det etterpå. Så hva de fire geniale tingene med tjenestedesign? For det første, at design hjelper oss å definere en virkelighet som vi kan bli enige om. Og metoden jo klassisk, å snakke med alle mulige, og så sette seg ned og så tegne det. Dette tegningen av hvordan pasientforløpet ser ut når vi startet utredningen på en pasient med brystkreft. Og jeg har vært med på mange sånne prosjekter nå, og det et av de vidunderlige øyeblikkene når den tegningen kommer på bordet, og fagfolkene setter seg ned og ser på den og sier at «Nei, men det ikke sånn der. Nei, du venter jo ikke på meg der. Hallo?» «Jo, jeg gjør faktisk det. Men hvorfor gjør du det?» Og så starter det som kalibrerer virkelighetsforståelsen, og som gjør at vi faktisk klarer å få til endring. Det er et vidunderlig øyeblikk. Det andre som genialt, det at tjenestedesignere stiller spørsmålene som vi som fagfolk har sluttet å stille. Og dette igjen fra det prosjektet, og det å bruke tid med pasienten og stille spørsmål på en annen måte og en annen dimensjon, og gå litt lenger ned og kanskje tørre å touche følelser litt mer enn kyniske doktor gjør, det gir andre svar. Og det, i dette prosjektet så redefinerte det hele problemstillingen. Ja, vi hadde 12 ukers ventetid som vi skulle redusere, men fordi vi fikk med oss designere så forsto vi at det var mange flere problemer enn som så. Og de innsiktene som kom ut av det første her, det var jo to utsagn som liksom som gjorde litt inntrykk på oss da. Det første møtet med sykehuset alltid negativt, og det ble bra da jeg fikk kreftdiagnosen. Og det sånn, du skal være utrolig lite nysgjerrig som menneske hvis du sier, ja, det gir jo mening. Og jeg ikke så opptatt av det første inntrykket mitt. Og så tenkte jeg, ok, hva i all verden skyldes at det første møtet med sykehuset alltid negativt? Jo, sa de fagfolkene vi jobbet med, det ikke noe rart, for damene på den poliklinikken her, de de sureste på hele sykehuset. Du kan ikke regne med noe annet. Og da hadde jeg en av mine minst briljante ideer, som jeg bare må glede dere med, for det alltid gøy med folk som tenker feil. Så da tenkte jeg, ok, de sure, hvordan kan jeg hjelpe dem å forstå at de ikke må være så sure? Kanskje jeg skal kjøpe en sånn en? Så jeg gikk faktisk og undersøkte hvor man fikk tak i en sånn. Det var ikke så lett den gangen. Og heldigvis så fikk jeg tenkt meg om, fordi hvorfor var det første møtet alltid negativt? Ja, da må du borre litt, så må du se hva det som skjer. Hvordan starter et brystkreftforløp? Jo, det starter med at en kvinne går til fastlegen sin, og han, eller hun sier at du har en kul i brystet, den tror jeg vi må utrede for å være sikre på at det ikke kreft. Så nå skal jeg henvise deg til Oslo Universitetssykehus. Jeg sender brev i dag, og hvis ikke du har hørt noe om 3 uker, så må du ringe. Ok, der døde tilliten. Sånn. Så kommer kvinnen hjem, og så snakker du med veninden sin, så sier du må ikke finne på å vente. Jeg har hørt om at du må bare henge deg på telefonen. Så henger du deg på telefonen, du vet ikke hvor du skal ringe. Til slutt så finner du riktig telefonnummer. Den ringer telefonen, eller opptatt, det ingen som tar den. Fordi på den andre siden sitter sekretæren på poliklinikken. Hun vet at den telefonen ringer, for der det en dame som bekymret for at hun ikke får time. Men hun har ikke innsyn i timebøkene, og hun vet ikke hvor henvisningen befinner seg, så hun har ikke lyst til å ta telefonen. Til slutt så gir hun opp og tar telefonen, og da møter den kvinnen som har ringt, og som har dårlig samvittighet for den maser, og sur for hun har ringt i 4 timer, den som ikke kan hjelpe henne. Så det var en bivirkning at vi brukte tjenestedesign, at vi oppdaget at det var sånn. Da fiksa vi det. Hvis du lurer på hvordan, see the movie.
Hvordan i all verden kunne bli bra den dagen jeg fikk kreftdiagnosen? Jo, det svarte også tjenestedesignerne, eller pasientene med tjenestedesignerne ut for oss, ved å finne frem dette pasientkortet som en pasient hadde gått med lomma i 5 år. Og det ble bra fordi hun møtte noen som sa at jeg skal ta vare på deg og familien din fremover. I det øyeblikk som var tryggheten etablert. Hvorfor må vi vente 5, 6, 7 uker med å etablere trygghet? Jo, det fiksa vi. See the movie. Så hva det tredje som genialt med tjenestedesign? Jo, det jo at den hjelper oss å tegne løsningen og ikke skrive den. Jeg var på et styremøte i forrige uke, og da var det 340 sider med Word-dokumenter som saksgrundlag for det styremøtet. Hva sjansen for at jeg kunne oppdage noe gullkorn i det? Absolutt ingen. Så det at tjenestedesignerne hjelper oss å tegne en løsning, det ikke sikkert at løsningen en canyon, men det lettere på en måte å diskutere dette dyret enn å beskrive det i tekst. Så det hjelper oss fordi vi får fart i utviklingen vår. Så det den tredje tingen som genialt, og så den kanskje nesten viktigste av alle, det hvor finner tjenestedesign løsningene? Jo, den hjelper oss å finne løsningene i våre hoder. Og det veldig forskjell på å leie inn et konsulentbyrå som veldig gode på strukturer som kommer inn og som kommer med løsningsforslag, eller å bruke noen som trekker ideene ut av de ansattes hode. For skal du få til endring, så må vi ha de ansatte med oss, og det ikke så verst måte å få med folk hvis de merker at ideen egentlig kom fra meg. Så det bare så viktig at jeg kan ikke få sagt det, og vi setter oss fast hele tiden. Disse damene fiksa det brystkreftprosjektet, og dere tenker at det jo ikke noe sak, og det skjønner jo alle, for de jo så snille, og alle ser at de der greie. Men dette tigre. Dette tigre fra 2 ulike sykehus og 6 forskjellige avdelinger, og prøve å bestemme hvordan det skal gjøres uten å snakke med dem. Så vil du se at det krevende nok. Så det å finne løsningen der, det kjempeviktig. Så belønningen ved å jobbe på denne måten ganske stor. Det vi ikke fikk til den gangen vi gjorde det prosjektet, det var at vi var så ivrige på å selge tjenestedesign som metode, at vi oversolgte det litt i ram. Så når Dagens Medisin skrev om det, så skrev de designerne fjernet brystkøen. Og jeg har drevet avbetalingen nå i 10 år, for alle de kollegaene jeg jobbet med, for den overskriften. For designerne tok ikke vekk køen. Og det viktig. Men de hjalp oss å forstå hvordan vi skulle gjøre det. Og løsningen og belønningen ligger i det som et fagmiljø eller en organisasjon opplever når de har fått det noe sånt. Og den stemningen og den stoltheten som var i det teamet som jobbet med det, den sitter ganske godt over tid. Og så det sånn at ikke minst det at du får pasienter som fornøyd, eller kunder som fornøyde, og som gleder seg over det du kom frem til, sammen med de ansatte som har gjort det, det kan man leve svært lenge på. Derfor tjenestedesign bra, og antagelig, sånn som jeg ser det, den letteste veien til løsning for slemme problemer. Og derfor så burde vi, du trenger liksom ikke ta den hvis du lurer på om du skal gå hjem klokka 4, da trenger du ikke tjenestedesign. Men når du nærmer deg et problem som du merker vanskelig, og folk trekker i ulike deler av trådene, så har jeg gjennom 30 år ikke møtt noen annen metode som mer egnet til å fasilitere den endringsprosessen, og bevare det som du kalte naivitet, som jeg mener helt sentralt hvis vi skal få til endring. Så vi skal fortsette å jobbe for dette. Det i ferd med å bre seg helsetjenesten. Flere og flere sykehus tar det i bruk. Noen ansetter egne tjenestedesignere. Det spennende, og jeg er redd for at de skal bli liksom stuevarme og begynne å tenke som helsepersonell, så jeg liker den avstanden som mellom profesjonelle miljøer som jobber med dette, og det vi representerer av fag. Så vi og dere på vei. Her det bare ikke gi seg. Om 10 år til nå, så mye gjort. Takk. En stor takk til Andreas. Neste ut Agneta Enga, som designsjef i DIPS. Over de som ikke kjenner DIPS så godt, så det Norges ledende leverandør av e-helse. De utvikler helseteknologi og digitale verktøy for 150 000 av virkelighetens helter i norske sykehus og kommuner. Deres klare målsetning å realisere økt digital samhandling og effektiv informasjonsflyt på tvers ved å sette brukervennlighet,
og klinisk verdi i høysete. Men hvordan gjør man det i praksis? Det skal Agneta snakke litt om nå. Tusen takk for det. Veldig hyggelig å få invitasjon hit i dag. Jeg skal snakke litt om den reisen som vi har lagt ut på i DIPS med design som satsning. Og vi jobber nå aktivt med å etablere et designdrevet økosystem, som da DIPS er en del av, men som også strekker seg utenfor DIPS. Hvor hensikten da er å i mye større grad enn i dag sette pasienten i fokus. Og jeg har lyst til å begynne med pasienten og fortelle en historie om min kollega Eivind, som opplevde helsevesenet på nært hold og ble pasient. I 2019 så dro jeg på jobb på en tirsdag. Kollegaene mine har beskrevet at de hørte lyden av den siste lufta som gikk ut av lungene mine, og at de så at jeg seig over i stolen min. Jeg heter Eivind Holt, er seniorsystemutvikler i DIPS, og jobber i en enhet for innovasjon og forskning. Jeg pleier å si at interessen for sensorteknologi og avstandsoppfølging ligger mitt hjerte nært. Jeg har nemlig sensorer operert inn i mitt eget hjerte, etter at jeg overlevde en hjertestans i 2019. Hvis hjertet mitt stanser på nytt, så varsler sensorene en liten hjertestarter som skal gi hjertet mitt et sjokk, slik at det kommer i gang igjen. Så det som startet som en helt vanlig dag for Eivind, det endte opp med at han da fikk hjertestans. Og årlig så skjer dette med 3 000 til 4 000 nordmenn, at man får hjertestans utenfor sykehuset. Og det er bare 10-15% som overlever det. Men Eivind var heldig, så han hadde kollegaer rundt seg som startet hjertelungeredning på stedet. Og han ender da opp på sykehuset, og han blir der i 9 dager. Og den første tiden så er han ganske omtåket, men etter hvert så begynner han også å følge med på hva som skjer rundt han, og hvordan alle disse målingene som blir tatt av han ender opp på en gul post-it-lapp eller på en fysisk sengepostliste. For det er fortsatt slik at veldig mange instrumenter på norske sykehus ikke snakker med pasientjournalen, som gjør at sykepleiere og leger bruker masse tid på å dokumentere informasjon som egentlig burde skje automatisk. Og infoen har en ganske lang vei å gå før den blir elektronisk og tilgjengelig for alle som samarbeider på samme pasient. Og det gir også muligheter for at feil kan skje. Og da er den jo ikke heller lenger ferskvare når den blir lagt inn i systemet på slutten av dagen. Og så er det infoflyten som også ikke nødvendigvis skjer på tvers av sykehus. Så Eivind, han var på sykehuset i Bodø, og så ble han da transportert til Trondheim, og da ble hans dokumenter, journaler, det ble printet og lagt under hodeputen, og så blir han da sendt til Trondheim, hvor de da blir skannet på dette andre sykehuset. Så vi har en ganske lang vei å gå for digitalisering i norske helsevesen. Men i kjernen av å få til positiv endring så står DIPS. Og våre løsninger brukes av 150 000 helsearbeidere daglig på tvers av sykehus, fastlege, pleie og omsorg, rehabilitering, legevakt. Så vi er da kjernesystemet i 85% av norske sykehus, og vi er også en av de 3 største aktørene utenfor, innenfor kommunehelsetjenesten. Så det samfunnsansvaret som DIPS har er kjempeviktig. Og i lys av å få til positiv endring, så har vi da startet designavdelingen i DIPS. Dette er noen av de flotte folka som vi har med oss, og vi har flere som har kommet til, og vi skal bli enda flere. Vi skal bli 3 ganger så mange i løpet av dette året, så hvis det er noen designere der ute som er interessert i helse og har lyst til å være med på denne reisen, så håper jeg dere tar kontakt. Vi har også, som en av ganske få organisasjoner, en designer i toppledelsen, Tom Gabriel Johansen.
Dette et ganske sjeldent fenomen i Norge, men han gjør da en fantastisk jobb med å bane vei for at design skal få gode rammer i vår organisasjon. Og så har jeg lyst til å si litt om ledestjernen vår i designavdelingen, og det et helsevesen med pasienten i sentrum. Og vi skal bruke design til å retenke den måten vi leverer helsetjenester på, fordi helsearbeidere, pasienter og pårørende fortjener det beste. Og vi har lagt noen prinsipper til grunne for oss selv. Det ene dette med trygghet for å våge. Vi skal få på plass gode rammer for design, slik at vi kan sammen tenke nytt. Vi skal være åpne og samlende. Vi klarer ikke dette alene. Vi nødt til å ha med oss folk, andre aktører i bransjen, helsearbeidere, kundene våre, konsulenter. Vi jobber nå med både Eggs og Designit. Og vi skal være ambisiøse på helsearbeidere og pasienters vegne. Og sikre at deres stemme blir hørt i det vi utvikler, og blir bærende for det. Og vi skal eie kompleksitet. Ikke legge den på de vi til for, men sikre at teknologien gjør den tyngste jobben. Og så skal vi begeistre. Vi skal skape gode løsninger som det et godt sted å være, og som effektiviserer arbeidshverdagen for helsearbeidere, og som frigjør da mer tid til å være sammen med pasientene. Men så har jeg også en veldig sånn ydmykhet for at helse veldig komplekst. Jeg så på et foredrag i forrige uke av Lorna Ross, som tidligere leder for Center of Innovation på Mayo Clinic. Og hun sa dette: "What looks like innovation in complex systems, such as healthcare, is really just a redistribution of complexity to a different part of the system." Og det veldig sant. Du kan komme opp med en stjerne det på et sted i systemet, men så kan det hende at det har noen utfordringer et annet sted av systemet. Og da vi begynte å jobbe i DIPS, som ganske, vi har ikke vært i et år engang i DIPS, vi begynte i sommer, så tenkte vi at vi trengte å forstå denne kompleksiteten bedre. Og da fikk vi hjelp av Designit med å lage dette kartet. Så big thank you to Designit, to Manuela, to Angel, to Marielin og Jorunn. Thank you for amazing work. Og de satte i gang en samskapingsprosess med oss for å finne ut, altså DIPS, hvordan vi passet inn i dette økosystemet for helse og omsorg. Og trekke ut noen av disse utfordringene. Så det hjelper jo også å forstå mer liksom den kompleksiteten og hvordan alt henger sammen. Så da ser vi for eksempel her at vi har DIPS. Du har primærhelsetjenesten der, spesialisthelsetjenesten der, du har pasientreisen, og så har du alt på det statlige med regjeringen og direktorater og departementer, du har regionale helseforetak, du har kommunene og så videre, så dette er ganske komplekst. Og så har vi da begynt å trekke ut disse systemiske utfordringene som vi da gjorde i fellesskap med Designit. Og det ene DSAK. Så når en lege eller sykepleier opplever problemer med DIPS, så sender de den videre til sin IT-support på sykehuset, som sender det videre til det respektive helseforetaket, som sender det videre til det regionale helseforetaket, og så går det liksom gjennom mange ledd, og så kommer det gjennom sikkert mye filtrering til oss. Og det legger jo en del føringer på hva som blir utviklet, men det jo ikke sikkert da at det det som viktigst for de som på gulvet på sykehusene. Det andre kontrakter. Det at systemer som DIPS blir anskaffet på samme måte som man kjøper inn doruller og lysbærer. Det ganske tankevekkende. Det vil si at DIPS må spesifisere hva løsningen skal være i detalj, og så blir det kontrakten. Vi nødt til å levere på det. Og det gir jo ingen rom for designprosesser, fordi løsningen definert på forhånd. Og så det brukerinnsikt. Hvis dere la merke til det skylaget som var på kartet, så det et skylag der. Det utfordrende for DIPS å få tilgang på
helsearbeidere på gulvet. De som faktisk bruker systemene våre hver dag. Vi forholder oss i stor grad til forvaltningsnivået, men vi trenger å komme tettere på å observere det som skjer daglig på sykehus på gulvet. For å kunne skape gode løsninger og for å kunne teste ut ting i realiteten. Slik at det vi lager reflekterer virkeligheten. Og vi må ha enighet om mål. Altså målet med et sånt økosystem, det må jo være å, til det beste for pasientene og sikre patient outcome, og at de får den beste helsepleien som trengs. Men så har du alle disse vindene, da, og derav disse vindpølsene som er plassert rundt i dette kartet. Og det handler om, noen er opptatt av lovverket, og det kan handle om deadlines, og det kan handle om å kutte kostnader, sånn at man trekker ikke nødvendigvis i samme retning for å få til gode opplevelser for pasienter og helsearbeidere. Og vi har da brukt dette kartet. Dette har jo blitt en visuell plattform for oss, som vi kan ha gode diskusjoner innad i DIPS, men også utad, for hvordan vi skal løse dette her. For disse utfordringene, de er jo barrierer for oss til å faktisk kunne bli mer designdrevet som organisasjon og sette menneskelige behov i sentrum for det vi gjør. Og da har vi begynt med å definere noen byggestener for oss. Det er fem pilarer, altså fem ting som vi er nødt til å begynne med å jobbe med for å få til endring. Og det første er at vi må sette mennesker i mye større fokus i dag enn det vi gjør. Teknologien er ganske tar ganske mye fokus. Så vi må endre det fra å ha et teknologiperspektiv til mer å sette mennesker i sentrum, til å finne reelle problemer som vi må løse, til å finne de reelle behovene. Og det vil gjøre at vi finner treffsikre løsninger, og at vi reduserer risiko i de tingene vi lager. Og vi må innføre metodikk, designmetodikk og annen metodikk, sånn at dipsere blir kjent med den måten å jobbe på. Og får en trygghet og kompetanse i det. Det handler om verktøy, det handler om å få opplæring, og få en trygghet i å jobbe på andre måter, og være rustet for endring. Og så er det samskaping på tvers, som vi da må samskape med våre kunder, med brukerne av våre systemer, til aktører i markedet, i bransjen, og det handler om at vi må alle trekke i samme retning, og vi må alle få eierskap til det som lages. Og så må vi endre kontrakter, endre lovverket, for å få det handlingsrommet vi trenger, og for å ta bort barrierer. Og vi må også ha en stegvis utvikling og løpende leveranser som merger design med agil utvikling, for å sikre at vi kan lære raskt og få til gode looper med å teste ting, iterere, forkaste, og så således komme fram til gode løsninger gjennom kontinuerlig forbedring. Så for å oppsummere litt sånn essensen av dette her, så er det vi ønsker å komme oss vekk fra er å produsere løsninger for brukerne, at vi ikke sitter på kontoret og tenker store tanker og har for sterkt fokus på teknologien, men at vi evner å slå over til å tenke hvordan vi kan produsere løsninger med brukerne i mye større grad. For det er jo dette det handler om. Det er helsearbeiderne som vi må sette i sentrum for dette her. Det er de vi er til for. Ikke oss selv. Og også det som helsevesenet er til for, som er pasientene. Fordi disse folka, de fortjener det beste. Takk for meg. Da har vi snakket litt om det offentlige, og vi har snakket litt om system. Nå skal jeg introdusere Jon Arne Bjerknes, som da vil snakke litt om omgivelsene våre. Og hvordan omgivelsene våre har mye å si for både vår fysiske og mentale helse. Dette er noe Nordic Office of Architecture tar hensyn til i utformingen av helsemiljøer. Jon Arne skal snakke litt om filosofien bak pasientfokuserte helsebygg, og hvordan de innlemmer den menneskelige dimensjonen i planleggingen. Nordic står blant annet bak det prisvinnende pasientfokuserte St. Olavs Hospital i Trondheim, som i sin tid
mottok Dogas innovasjonspris for universell utforming for både arkitektur og landskapsarkitektur, samt det nye Stavanger Universitetssykehus og Carpe Diem Demenslandsby. Velkommen til deg, Jon Arne. Takk skal du ha. Vi jobber jo med fysisk planlegging og design. Kanskje også med tjenestedesign, kom jeg til å tenke på når jeg hørte de innledende foredragene. Men jeg må ta utgangspunkt i vår praksis. Jeg har jobbet i mange år med helse- og sykehusarkitektur, design, involvering, brukmedvirkning og så videre. Men i de senere årene også med veldig mange andre, og tidligere år med mange andre deler av faget vårt. Og så slo det meg når jeg satt meg ned for å begynne å skrive noe i forhold til dagen i dag, at det er veldig stor overføringsverdi mellom mange områder. Så jeg har valgt å ta utgangspunkt litt i det hverdagslige og det allmenne knyttet til hvordan vi planlegger byer, steder, living-områder. Og så skal jeg si en god del selvfølgeligheter rundt det. Og så skal jeg også prøve meg på litt billig retorikk. Men jeg nødt til å si noen selvfølgeligheter, for det virker som noen selvfølgeligheter har blitt borte underveis i utviklingen vår, i den urbaniserings- og tetthetsbølgen som vi står midt inn i nå, som vi alle omfavner, i hvert fall et godt stykke på vei. Men så oppstår det noen refleksjon også i sånne sammenhenger. Og det all mulig grunn, nå har vi allerede hørt at tjenestedesign kan endre. Og det tror jeg på. Jeg tror også at fysisk design, arkitektur og riktig planlegging kan endre. Men jeg har likevel grunn til å være litt ydmyk med å stille spørsmålet, for det mest sannsynlig andre elementer som mye mer vesentlige i sammenhengen. Jeg har en sykehushistorie selv, hvor jeg ble liggende et par-tre uker på sykehus og var alvorlig syk på et veldig nedslitt sted. Jeg litt usikker på hvor mye det betydde akkurat da, men jeg ble ekstremt glad i senga mi, og jeg ble veldig glad i det fantastiske sykehuspersonalet. Og senga var tryggheten. Det var hjemmet mitt i den perioden, og den ville jeg for Guds skyld ikke miste. Jeg har veldig tro på at vi kan forebygge, både med design og med planlegging. Og derfor så sagt, så har jeg valgt å ta utgangspunkt i hverdagsbehovet vårt, men så er det noe som slår meg når jeg ser rundt meg og reflekterer på det allmenne. Hva vet vi om behovene våre? Og hva vet vi om sammenheng mellom helse og fysisk miljø? Og hvordan anvender vi det? Har vi respekt for det? Får vi gjennomslag for det? Allerede for mange tiår tilbake, så 100 år tilbake, så er det jo forsket i temaet. Vi vet at noe av det aller, aller viktigste for oss alle, både i vårt hjemmemiljø, bomiljøet vårt, i et sykehusbesøk, nesten i alle situasjoner, så har vi behov for sikkerhet og trygghet. Grunnleggende sikkerhet og trygghet, å ta vare på jeg føler meg trygg. Vi har behov for å kunne velge isolasjon og privatliv, eller deltakelse i en sosial sammenheng. Den muligheten, nå kommer selvfølgelighetene, men jeg skal prøve å gjøre noen poenger ut av det. Men den muligheten til at jeg kan velge. Skal vi forebygge, så må vi tilby aktivitet. Den må være lett tilgjengelig, den må være lett å bruke. I nærheten av der jeg bor, vi snakker om 15-minuttersbyen, 5-minuttersbyen. Er det lagt opp sånn at det er lett å gå til trikken? Er det lagt opp sånn at det er lett å gå til apoteket, lett å gå til butikken? Er det en park i nærheten som jeg kan anvende? Vi vet det er en bølge innenfor arkitektur som er 15, 20, 30 år gammel, noe som heter Healing Architecture, hvor det er veldokumentert at vi har behov for sansepåvirkning. Vi trenger kunst, vi trenger grønne områder, vi trenger å se himmelen, vi trenger å se vann, vi trenger å oppleve taktilitet, vi trenger å se materialitet, vi trenger å forstå historien via det vi sanser, og så videre. Og vi trenger en struktur rundt oss, som gjør at, at vi fatter den, at vi skjønner omgivelsene våre, at vi kan bedømme avstander, at vi klarer å finne frem enkelt, at du ser et gatehjørne, og så videre. Studer en gammel byplan,
Jeg bruker nesten alltid når vi lager arkitektkonkurranse om tettstedsutvikling, så finner vi fram noen gamle byplaner fra Schweiz, noen gamle alpelandsbyer, som har grodd fram gjennom kanskje 100-200 år, og se hvor nøysomt det satt sammen, og hvor menneskelig det i forhold til at der en steintrapp du kan sette deg ned i Deitenaksjola. Det et hjørne som forteller han her ligger dagligvarerbutikken. Alle de små signalene som du trenger, som du ikke trenger å stilte deg frem til, men som intuitivt tilrettelagt for. Og så må steder ha identitet og atmosfære. Og da kan du jo lure litt på å ta, bruk 30 minutter med T-banen eller med bil og kjør på tvers av Oslo, og se på nybygde by- og boligområder. Kan du klare å finne ett, så du finner ett og du finner tre, men du finner ikke 10 av de som er bygd de siste 10 årene, som du kan si, ja, men dette hadde jo identitet og atmosfære. Her bor jeg, dette kjenner jeg igjen. Dette et sted på like linje med Risør, Alanya i Nord-Italia, eller så at det blir et sted av det. Og vi som planleggere og designere, og nå litt på den fysiske tiden, oppgaven vår, en liten digresjon, nå har det vært en bølge som heter det arkitekturopprøret, som jeg synes vi bør hilse velkommen med all mulig styrke, som har tatt opp en debatt om, det lov å si stygt og pent? Og det klart det lov å si stygt og pent. Det bygges veldig mye stygt, og det bygges noe som pent. Og så kan vi sikkert diskutere litt hva vi legger i jordene, men det en realitet. Vi bygger innmari mye stygt, og det burde vi slutte med. Men oppgaven vår jo at vi som designer og planlegger, vi må jo forstå hvordan det vi designer påvirker mennesker. Det kan ikke være sånn at arkitektur og design har blitt et selvrealiseringsprosjekt for arkitekter eller designere. Så vi setter fra oss ting som står ute i virkeligheten, som oppleves av tusen av mennesker, så må vi skjønne hvordan en glassfasade eller en curtainwallfasade, vi går for å speile deg på en veldig sånn guffen måte, hvordan det påvirker meg. Gå fra operan og bort til Bispevika. Operan flott. Du kan gå opp på taket, du kan gå inn i Deichmann. Så kommer det en 3-4-5 kvartaler, hvor du bare går fort igjennom. Nakne, slette vegger, uten noe som spiller tilbake. Så kommer du til Bispevika, der står husene på bakken. Med teil, med stein, med treverk, med vanlige dører og åpninger, sånn som du kjenner i historiske bygninger. Så du går inn og kjøper en bolle, du kan sette deg ned i solveggen. Noen har forstått hvordan det virker, andre har vært opptatt av helt andre ideer. Og det derfor dette spørsmålet kommer opp, om vi gjør det, og jeg tror at det skorter litt på kunnskapen, og jeg tror det skorter ganske mye på anvendelsen. Så hvorfor benytter vi ikke den kunnskapen, hvis det sånn at vi har den? Her Marienlyst i Oslo planlagt på 20-tallet. Ser dere de fine, flotte rommene? Store, gode uterom med bygninger fra 4, 5, 6 etasjer rundt. Passe med sol, muligheter for å la barn leke, muligheten for å gå ut og sette seg i solveggen eller i skyggen med bok selv og være litt delaktig, ikke delaktig eller delta i den sosiale sammenhengen. Muligheten for aktivitet, helsefremmende tiltak. Harbitsalleen 2020. Hvor ble det av alle de private og halvprivate uterommene på terrengnivå? Og det de viktigste. Ok, du har balkongen din, og så har vi innført takterrasse, for vi begynte å gjøre ting så tett at vi må ha folk på taket, i stedet for å utnytte det flotte gressteppet nede på bakken. Og for at det kult å gå på taket, og vi kan ha sinsano, parasoller og party, men det ikke sånn verden der. Bakken kjempeviktig. Terrenget, huset eller plassen mellom husene må vi ta vare på. Det på en måte penetrert offentlighet. Noen har hatt en eller annen idé, og jeg kjenner til idékunnskapen bak det, om at det så flott at vi kan gå hvor vi vil i byen, vandre på tvers av diagonaler og alt mulig. Men hvor har det blitt av de rommene som skulle sørge for mitt ve og vel imellom husveggene? Og hvorfor får vi ikke til dette? Når vi snakker om sansepåvirkning, variasjon, trygghet, gjenkjennelighet, fattbarhet, historisk forståelse og så videre. Og på dette nivå
så mener jeg helt åpenbart at vi nødt til å snakke om stygt pent, men som sagt, vi kan gi det de definisjonene vi trenger. Og så må vi forstå hvordan dette påvirker oss som mennesker, og dermed både direkte og indirekte på vår helsesituasjon. Så tenkte jeg gå fra det allmenne, og så viser jeg noen eksempler på ting som vi har gjort. Sankt Olavs Hospital ble utviklet, og vi vant en konkurranse i 2005. Stemmer det? Nei, 1995. Og så begynte vi utviklingen i 2000, og holdt på å bygge frem til 2013, så det begynner å bli gammelt nå. Men når jeg ser sykehusutviklingen, jeg skal ikke arrestere Andreas, men i andre deler av Norge, så slår det meg likevel at det noe som ikke har blitt med videre fra det som skjedde på Sankt Olav. På Sankt Olav så hadde vi en kjempeentusiastisk oppdragsgiver og et idégrunnlag, både et medisinsk og et byplanmessig idégrunnlag som lå til grunn for konkurransen. Sykehus, og det fortalte Andreas alt om, kjempekomplekse. Det noe av det mest komplekse, og vi har jobbet med veldig stor range av prosjekter, men de mest komplekse tingene vi jobber med sykehus. Og skal du klare å gjøre noe som så komplekst og sammensatt til noe enkelt, så trenger du noen naive ideer. Historisk har de skjønt det. De hadde ikke så god greie på smittekunnskap, så de la Leperhotellet eller hospitalet i Firenze midt i byen. Det førte til noen problemer, men det var lett å finne. Nå har vi litt mer grep på smittesituasjoner. For Sankt Olav så det et sykehus som ligger midt i byen. Det vil si at det fattbart, det lett tilgjengelig. Du kan komme deg dit med offentlig transport. De ligger ikke på slettet utenfor byen. Det som en integrert del av byveven. Midt i området som Sankt Olavs, så har vi laget et torg. Et torg en sånn helt alminnelig ting. Du kommer til et torg i byen, og på Norske Torg så burde da skolen ligge, rådhuset, kjøpesenteret, og de verste funksjoner. Sånn det dessverre ikke, men sånn det noen steder. På Sankt Olav så det sånn at fra torget så finner du alle de kliniske sentrene, altså alle stedene hvor du skal som pasient. Du kan ta bussen, eller trikken, eller drosja, eller gå, eller sykle, komme til torget, og så kan du snu deg rundt. Du kan si at jeg skal til neurosenteret for at jeg har en hodeskade og har vondt i ryggraden min, eller jeg skal på gastrosenteret hvor jeg skal ordne noe med magen min. Og de ligger med hver sin inngang rundt det sentrale torget, som helt alminnelig passe store hus. Et torg som også til opphold, åpent tilgjengelig. Alle sentrene har også sin lille butikk, sin lille kiosk, og åpne kantiner, som sånne små restauranter som du kan som hvem som helst besøke. Altså det en alminnelig situasjon. Det kjempestort. 220 000 kvadratmeter. Men fordi at det var en medisinsk idé som lå til grunn, og det var en eksisterende byplan der, så har vært, ikke hver lidelse, men vi har delt opp sykehuset i klinikker. Så hvis jeg skal til en nevrologisk undersøkelse, så finner jeg alle mine spesialiteter, og også senga mi hvis jeg blir lagt inn, i ett senter. Ikke sånn at du har produksjonsapparatet et sted, og oppbevaring av mennesker et annet sted, og så må du fraktes liksom mellom de forskjellige enhetene, men du går til ditt hus i prinsippet. Det litt modifisert underveis, men som prinsipp så det sånn det fungerer. Og så var det en eksisterende byplan der, som vi kunne anvende gater, plasser, og bare flette det nye sykehuset inn i den eksisterende bydelen. Også for at folk skulle høre å finne frem, men senke i skuldrene der alminnelig og hverdagslig. Og så det basert på den bølgen som på den tiden rådde, med troen på, og hvor det finnes veldig mye dokumentasjon, på healing architecture. Du trenger lys, du trenger utsyn, du trenger grønne områder, du trenger kunst, sansepåvirkning. Alle de elementene som vi som fysiske designer og planleggere kan bidra til, kantina på neurosenteret, med Brongers installasjoner, utsyn rett inn til gårdshagen. Alle sentrene har en sentral gårdshage som du kan se når du går i gata, gjennom inngangen og inn i gårdsrommet.
Der var Andreas sitt innlegg, og også DIPS. Ved å ha fokus på å prøve å forstå stor grad av brukermedvirkning og involvering. Hvordan er det å være pasient, og hvordan er pasientens opplevelse? At det kan være et designparameter. Vi har brukt kunst i utstrakt bruk også som wayfindingsmåte. Ikke bare i form av blikkfang, men i stedet for skilting også brukt en god del kunst som forstående elementer. Det siste prosjektet som vi akkurat ferdig med, for en helt annen brukergruppe, Carpe Diem Demenslandsbyen som ligger i Bærum i Dønsky, bokollektiv og sykehjemsplasser for demente pasienter. Og et pilotprosjekt på området, hvor vi har forsøkt også, men da med en annen type institusjon, å bryte den arkitekturen til å bli et hjem. Og for demente så er det veldig viktig å ha, som for de fleste av oss, klare rammer og føringer, og kunne skjønne og fatte omgivelsene sine. Så det er jo på sett og vis et lite fengsel også, fordi at du er avgrenset, og du må holde deg innenfor de begrensningene som bygningene gjør, men det er et veldig menneskelig fengsel. Og du kan vandre selvsagt fritt i de indre rommene, både inne i husene og inne i gårdsrommene, men du slipper ikke ut uten videre. Materialitet, form og volym er brytt ned. Prøvde å gjøre den store bygningsmassen fra et stort anlegg om til små hus som er satt sammen i en landsby. Også en stor grad av frodighet i hager og uteområder. Men alle disse tingene her kunne jo vært et vanlig boligområde i like stor grad. Altså, her har vi bestrebet oss i veldig stor grad for å få det til for den spesielle brukergruppen. Men hvorfor gjør vi ikke dette også i et allment boligområde like sterkt og i like stor grad for å bidra til helse og velvære? Og den sosiale dimensjonen, som i veldig stor grad også i byplanlegging er forsømt. Altså forstå hvordan vi kan få til interaksjon mellom mennesker. Og da må jo vi som designer og planlegger skaffe oss kunnskapen, vi må anvende kunnskapen, vi må sørge for å få gjennomslag for den kunnskapen. Jeg mener at vi har altså i fellesskapet kunnskap om hvordan design og arkitektur kan bidra til å forebygge. Den finnes. Men vi må benytte kunnskapen. Og jeg mener at i noe av det vi står på innledningsvis, så er ikke den kunnskapen benyttet. Og vi som planlegger og designer, vi er forpliktet til å kjenne til den. Vi er forpliktet til å kunne dette, og vi er forpliktet til å forstå hvordan det påvirker mennesker. Ellers så har vi ikke noe, så burde vi ikke få lov til å praktisere. Og så den store kampen, for det er jo noen ytre krefter rundt oss. Vi må sørge for å få gjennomslag sånn at den respekteres på linje med økonomiske mål, bærekraftsmål, fortettingsmål og en serie med politiske mål som i mange situasjoner overstyrer. Men det beste vi kan bidra med er å ta den kampen, ha kunnskapen, vise til anvendelse, dokumentere og fremme det på lik linje med alle de andre elementene vi blir målt på. Takk skal dere ha. Tusen takk, Gunnar. Det er nesten absurd å si det, men jeg håper jeg blir lagt inn på Sankt Olavs. Og at jeg blir dement. Det er rart med det. Nå skal vi fra det fysiske og videre til et designbyrå som er velkjent innenfor dette faget vi snakker om. Og det er Eggs og Sigrun Wiik som leder deres satsning på helse. Og de er jo kjent for å utvikle brukerfokuserte tjenester og produkter for både offentlig og privat sektor innen helsetjenester, digital helse, livsstils og forebyggende behandling. Sigruns styrke ligger å fange og forstå behov og oversette disse til relevante løsninger. Velkommen, Sigrun.
Torsdag for et par uker siden så startet jeg morgenen min med et innsiktsintervju med en kliniker med mål om å forstå hva slags beslutningsstøtte de trenger i møte med pasienten. Videre så var jeg en kreativ workshop hvor vi jobbet med tema HIV og hvordan å fjerne stigma knyttet til da den ikke lenger dødelige sykdommen HIV og AIDS. Og så avsluttet jeg dagen min med å dykke ned i tematikken kapasitetsstyring på operasjonstur på sykehus. Så jeg føler meg veldig, veldig heldig som får lov til å jobbe med så mange spennende temaer og så mange spennende problemstillinger i løpet av en dag. Men av og til så blir jeg også grepet av alvoret i hvor mye ansvar og makt jeg som designer egentlig har. Og hvor viktig det er at jeg og mine kollegaer tar dette ansvaret på alvor. Og spesielt viktig er dette i helsesektoren, for det er veldig mange mennesker som kan bli påvirket av de valgene vi tar i prosessen. Jeg ble introdusert, jeg heter Sigrun Wiik, og jeg lead tjenestedesigner i EGGS. Men egentlig så ser jeg på meg selv som en fasilitator av designdrevne innovasjonsprosesser, for det er det jeg har gjort de siste 20 årene. Fasilitert designdrevne innovasjonsprosesser på tvers av fagfelt, tjenestedesign, produktdesign, digitaldesign i snart 20 år. Og så er det sånn som det her jeg egentlig liker meg som best. Ute i felten, forstå, søke, grave, observere, lytte. Og de siste 6 årene så har jeg hatt ansvaret for eget område inn mot helse og omsorg, og det har gitt meg erfaring og kunnskap om akkurat dette domenet. Og i dag skal jeg fortelle dere litt om designdrevet innovasjon, og hvordan EGGS har tatt steget fra å tenke menneskesentrert til å tenke verdisentrert. Men først så skal jeg gi dere en liten smakebit på hva slags prosjekter vi gjør i EGGS akkurat nå. I Stavanger så bygges det et nytt sykehus, som skal stå ferdig i 2024. Det har fått navnet Nye SUS. Og vi er så heldige å ha en rammeavtale med Helse Vest og SUS på tjenestedesign. Og det har gitt oss muligheten til å få samarbeide med organisasjonsutviklingsteamet der, på både små og store prosjekter. Det er alt fra å jobbe med hvor man skal plassere fag i den fysiske bygningen, til helt nye tjenester, som for eksempel et tverrfaglig sårsenter. EGGS sitt bidrag inn i det samarbeidet er egentlig å lære bort vår metodikk, og styrke og kle på de folka som jobber i det organisasjonsutviklingsteamet på SUS, til å eie og drive endringsprosessene selv. Andreas var inne på det. Og så jobber vi sammen med St. Olavs og Atensi på et innovasjonspartnerskap med mål om å utvikle en fremtidsrettet og helhetlig løsning for opplæring og mengdetrening av studenter og helsepersonell innenfor psykisk helse. Og vi leder den designdrevne innovasjonsprosessen, og i dette prosjektet så er egentlig vår viktigste oppgave å sikre at den digitale tjenesten vi utvikler faktisk vil fungere i bruk og tas i bruk i den konteksten de er ment for. Så hvordan kan vi designe en tjeneste som sikrer at de psykologspesialistene faktisk setter seg ned og trener ofte? For det er målet, at de skal oppnå mengdetrening. Og så jobber vi nå tett med en fødselslege og en jordmor på Nordlandssykehuset med å tenke nytt rundt igangsettelse av fødsler. Og på dette feltet så har det egentlig ikke skjedd noe innovasjon på veldig mange år, og noe av utstyret som benyttes er faktisk utviklet på midten av 1800-tallet. Amen! Uten god nok forståelse av kvinnens anatomi eller opplevelsen av å føde et barn. Og i løpet av den prosessen så mener vi at vi sammen med disse fantastiske damene har revolusjonert måten man kan igangsette fødsler på. Og vi har designet et nytt kateter, et nytt spekulum, men vi har også designet en helt ny prosess og en helt ny måte å trene og øve ved hjelp av simulering. Men hva er egentlig
oss som designeres viktigste rolle, og hvordan kan vi som designere bidra til å forme fremtidens helse- og omsorgstjenester og løsninger? Dere har vært inne på det i dag, flere av dere. Altså, helsesektoren er sammensatt og kompleks. Og så er sluttbrukerne, det er hver og en av oss, med ulikt utgangspunkt og ulikt livssituasjon. Det er pasienter, det er pårørende, og det er de som jobber med å levere helsetjenester. Og med fremtidens utfordring i sektoren, så begynner vi å få litt dårlig tid. Vi har ikke råd til å bruke tid og ressurser på å utvikle tjenester og løsninger som nesten treffer mål. Vi trenger jo en sektor som kan håndtere presset fra en aldrende befolkning, færre ansatte, samtidig som det er et enormt krav til at vi skal levere kvalitetstjenester. Så det er helt sentralt at vi forstår hvilke problemer som må løses, og at vi forstår de reelle behovene. Og så har vi ikke tid til å utvikle de på feil måte, og løse de på feil måte. Så det handler om å designe, utvikle og implementere løsningen riktig. Og som designere så har vi en metodikk og verktøykasse, og vi kan være med å redusere risiko. Og i større grad sikre at løsningen og tjenestene vi utvikler sammen, treffer og lykkes. Og hva er da egentlig vår verktøykasse? De siste 10 årene så har design utviklet seg noe enormt. Det har gått fra design som formgiving av ting, til design bruk på strategisk nivå. Og vi designere, vi er drevne i å jobbe med komplekse og store spørsmål. Om å forstå helheten og det store bildet. Samtidig som vi fortsatt er håndverkere og jobber med utformingen av de fysiske detaljene. Designdrevet innovasjon, det er jo ikke noe nytt i det hele tatt, og IDEO og Stanford University etablerte dette begrepet allerede på 70-tallet. Og med en verden som da bare blir mer og mer kompleks, en rask utvikling, så ser vi at det er et skrikende behov for en metodikk som kan være med å håndtere disse komplekse problemstillingene. Her ser dere en veldig forenkling av en designdrevet innovasjonsprosess. Essensen i en slik prosess, det handler om å lytte og forstå, definere riktig problem, idégenerere, være visuelle, prototype og teste i en iterativ prosess, med fokus på det multidisciplinære og det samskapende. Og den metodikken er veldig godt egnet i møte med den komplekse og sammensatte helsesektoren, hvor mennesket er så sentralt og risikoen så høy. Og designdrevet innovasjon, det er jo en menneskeorientert måte å jobbe på. Vi løser problemer, og vi skaper nye løsninger ved å orientere oss rundt mennesket. Og det er jo en tilnærming som har vist seg å ha store gevinster. Andreas peker på noe av det. Spesielt i helsesektoren så har det også da vært et veldig fokus på denne menneskesentrerte tilnærmingen de siste årene. Men vi som designere, vi ser at vi trenger et bredere perspektiv inn i prosjektene våre. For oss så holder det ikke lenger å ha bare en menneskesentrert tilnærming. Og vi føler at vi må ta det ansvaret vi har som designere på alvor. Så i EGG så har vi de siste årene prøvd å vri tankesettet vårt fra å være menneskesentrert til å være verdisentrert. Og hva mener vi egentlig med det, et verdisentrert tankesett? Og hvordan jobber vi med det inn i våre prosjekter? Vår value diamond, som vi så godt norsk kaller den, det er et tankesett som vi tar med oss inn i alle prosjekter. Det er et verktøy som gjør prosjektteamet i samarbeid med kunde, i stand til å vurdere hvilken verdi vi ønsker å skape for hvem, og på hvilken måte. Og vår value diamond gir oss ulike vinkler og perspektiver å se etter verdi gjennom i en designdrevet innovasjonsprosess. De vinklene jeg snakker om, det er mennesker, teknologi, planet og samfunn, forretning og fremtid. Og så borer vi oss inn i et prosjekt fra disse 5 vinklene. Og det hjelper oss å reflektere sammen med kunden over hvem vi skaper verdi for, og hvordan vi kan gjøre det best mulig. Og vi stiller spørsmål. Vi tenker kritisk,
og vi bringer inn disse forskjellige perspektivene med mål om å skape riktig endring. La oss dykke litt ned i de ulike vinklene. Mennesker. Altså jeg sier ikke at vi skal slutte å tenke bare på mennesker. Vi skal fortsette å tenke på mennesker og være menneskesentrerte. Og det er jo ekstremt viktig i helsesektoren. Vi bruker våre kvalitative og brukersentrerte metoder med mål om å forstå da alle brukerne og aktørene involvert. Og vi har en empatisk og analytisk tilnærming. I IOLA-prosjektet for eksempel så har vi hatt et stort fokus på å forstå de fødendes opplevelse i situasjonen. Dette er et sitat som vi fikk direkte fra fødestua. Og så har vi hatt et stort fokus på å forstå helsepersonell, både fødselsleger, jordmødre og andre involvert, i selve situasjonen, men også hele reisen fra å forberede seg, øve, trene og simulere. Teknologi. Her jobber vi med å definere hvilken teknologi vi bør utnytte for å oppnå den verdien vi har satt som mål. Altså, noen ganger så kan det jo være lurt å velge teknologi som er velutviklet og kommersielt levedyktig, selv om det krever en endringsprosess for brukeren og kunden, eller motsatt. Så vi kartlegger uavhengigheter, avhengigheter, muligheter og begrensninger vi må ta hensyn til. Og i det prosjektet vi gjør sammen med Atensio St. Olavs, så har det faktisk vært en veldig stor diskusjon knyttet til valg av teknologi. Og da har vi vært opptatt av å ta det valget basert på den verdien vi ønsker å skape, og velge teknologi da med utgangspunkt i det. Planet og samfunn. Helsesektoren har jo et enormt avtrykk, både for samfunnet og for planeten. Og vi har et ganske stort fokus i våre prosjekter på å knytte de til bærekraftagendaen. Og det er stort potensial i å øke sosial og miljømessig verdi, og øke profitt. Så vi bringer inn kompetanse som atferdsendring, etikk og bærekraft. Og ved utvikling av dette tverrfaglige sårsenteret på SUS, så var jo verdien prosjektteamet ønsket å skape et bedre behandlingstilbud for pasienter. Og med fokus på det gjennom hele prosessen, så ser man ett år etter at senteret ble implementert, 40% kortere ventetid, bedre behandlingskvalitet, fornøyde pasienter og økt kompetanse hos helsepersonell. Og så jobber vi med å vurdere det kommersielle potensialet gjennom en helhetlig og strategisk tilnærming. Vi utfordrer forretningsmodeller og verdikjeder. Og vi har også fokus på den immaterielle kapitalen som omdømme og merkevareverdi. Og i et innovasjonsprosjekt som dette fødselshjelpemiddelet, som jo skal tas i bruk på sykehus, så vil det for eksempel være veldig viktig å utforske forretningsstrategier i møte med de norske innkjøpsordningene og andre markeder der de private spiller en større rolle. Og hvordan vil denne løsningen som simuleringstjeneste skape verdi? Og alt vi utvikler, det skal jo fungere i en fremtid. Og vi jobber med å identifisere relevante trender trender som vil påvirke hvordan samfunnet vil endre verden de neste årene. Og vi er opptatt av å sikre at løsningene vi utvikler er fremtidsrobuste. I dette Atensio St. Olavs prosjektet så har det handlet veldig mye om hvordan utviklingen innen VR vil komme til å være, og hvilken verdi det vil kunne tilføre i fremtiden. Og vår Value Diamond, den blir et arbeidsverktøy gjennom hele prosessen. Her ser dere fra et prosjektbord i Miro. Og vi bringer inn ressurser, metoder, kompetanse for å sikre at vi jobber med verdivinklene gjennom hele prosjektet og gjennom hele prosessen sammen med kundene våre. Og med utgangspunkt i de ulike vinklene så jobber vi med å definere mål og kriterier, sette rammene for innsikten. Vi benytter de ulike vinklene som inspirasjonskilde i idé- og konseptutvikling. Vi evaluerer og prioriterer. Og vi setter tydelige mål for videreutvikling og implementering.
og med en designdrevet innovasjonsprosess og et verdisentrert tankesett, så mener jeg at vi som designere har en sentral rolle i å sikre at vi løser de reelle problemene og behovene og skaper verdi for de som trenger det på riktig måte for en bærekraftig fremtid i helsesektoren. Takk for meg. Tusen takk til Sigrun. Noen ganger er det utrolig deilig å bare se noe så utrolig konkret. Altså sånn, en modell. Kjøp på denne, liksom. Veldig bra. Veldig inspirerende caser. Nå skal vi fra de etablerte til noen som er relativt ferske i denne bransjen. Som kom fra AHO ut derfra i fjor. Og har klart å markere seg med et fantastisk prosjekt der de har utnyttet akkurat denne naive naiviteten og denne kreativiteten til å stille noen veldig gode spørsmål og komme frem til et utrolig spennende resultat for en tjeneste som berører oss alle, for vi trenger blod, alle sammen. Dette her er prosjektet Heart to Heart, som vant Doga-merket Nykommer for et par uker siden. Og guttene som nå skal gjennom og presentere dette heter Adeline og Kevin, som i dag jobber hos Eggs og Halogen. Og jeg gleder meg nå til å høre hva dere tenkte, hvordan dere kom frem til dette prosjektet, og ikke minst, hva har skjedd med dette prosjektet. Velkommen, Adeline og Kevin. Hei, vi er egentlig veldig glade for å være her og ha muligheten til å presentere for dere i dag. Jeg heter Kevin, og dette Adeline. Hei. Prosjektet vårt het Heart to Heart. Heart to Heart. Og det en utforskning av potensialet for å få bedre blodgiveropplevelsen gjennom tjenest- og interaksjonsdesign. Så bare for å legge bakteppet her da, se for deg at du har vært i en ulykke. Og så blir du fraktet til sykehuset, og du skal få en blodoverføring som kommer til å redde livet ditt. I den situasjonen tar du det for gitt at det kommer til å være blod på sykehuset, at det kommer til å være nok blod tilgjengelig. De fleste av oss gjør det, sant? Men vi tenker ikke så veldig mye på de folkene som faktisk gir frivillig tid og energi til å liksom bidra med det blodet, og gi det blodet til folk som... Altså, for blod må gis, det kan ikke lages, og det må gis av folk som ikke kommer til å se de som blir redde av det. Og det var den typen givning som vi hadde lyst til å designe for. Yes. Så vi vil starte med å fortelle litt om bakgrunnen for prosjektet. Deretter vil vi fortelle litt hvordan vi samlet innsikt og kom frem til funnene våre. Så tar vi dere gjennom prosessen med ideer og samskapning, definering av omfanget, prototyping og testing, og til slutt endelig resultatet, våre designforslag. Så vår interesse for temaet startet med at vi ikke kunne gi tilfredsstillende svar på hvorfor vi aldri hadde gitt blod, egentlig. Vi visste om det, vi visste hvor viktig det var, og vi kjente til og med noen blodgivere fra før. Så vi tror det er en utnyttet ressurs av mennesker som på samme måte som oss er villige til å donere blod, men bare har aldri gjort det. Så for oss virket dette som en utrolig designutfordring, og nysgjerrig på å lære mer, så begynte vi å utforske temaet. Så vår største motivasjon var å bruke diplomoppgaven som en mulighet til å gjøre en forskjell. Så det mer vi på en måte utforsket tema, det mer så vi at her var det veldig mye potensiale for å gjøre, for å kunne ha en impact da, og gjøre et verdifullt bidrag. Så blodgivning er frivillig, og derfor er det særlig avhengig av positive brukeropplevelser. Det er også en tjeneste som midt oppe i en lengre digitaliseringsprosess. Med bakgrunn i tjeneste- og interaksjonsdesign hadde vi lyst til å samarbeide på prosjektet for å utforske hvordan nye digitale muligheter kunne best bli utnyttet for å møte det underliggende behovet for flere blodgivere. Så bakgrunn og innsiktsarbeid. Det er omtrent 100 000 blodgivere i Norge, og hvert år må rundt 20 000 av de slutte å donere blod av ulike årsaker. Det betyr at det må rekrutteres like mange hvert år for at det skal gå i null. Og når blod er donert, så har det en begrenset holdbarhet, som betyr at det er et kontinuerlig behov for nye donasjoner.
Og i Norge så er det også 30 blodbanker, og disse er selvstendig organisert under de ulike helseforetakene. Og vår diplomoppgave fokuserte hovedsakelig på blodbanken i Oslo, den største i Norge, som også har desidert det høyeste behovet for blodprodukter. En annen viktig aktør er Norges Røde Kors. De har vært involvert i på en måte hele historien til blodgivning i Norge. Og i dag så bidrar de blant annet med å distribuere informasjon, de kjører annonser, og de rekrutterer faktisk 90% av blodgiverne i Norge. Og så er det tre nye utviklinger i blodbanken i Oslo som er viktige for prosjektet. Det første er blodbanksappen som de har selv. Det andre er online videointervjuer som de startet med under pandemien. Og det tredje er online bookingsystem som blodbanken jobber med. På grunn av utfordringer med personvernsikkerhet så har de dette vært utsatt i mange, mange, mange år. Så intervjuer har vært vår hovedmetode for å få innsikt i hvordan tjenesten oppleves. Og vi fokuserte hovedsakelig på givere, fordi vi ønsket å utforske hvorfor folk donerer, og hvordan den opplevelsen egentlig er. Så vi utviklet et brukerkompass for å hjelpe oss med å inkludere et bredt spekter av personligheter og livssituasjoner. Og totalt har vi gjennomført over 20 intervjuer med blodgivere, ikke-givere, mottakere av blod, og ansatte ved Blodbanken i Oslo og Røde Kors blodprogram. Så parallelt med dette her så begynte vi også å gi blod selv. Det ga oss et liksom førsteårshånds på en måte opplevelse med hvordan opplevelsen egentlig er, og lot oss på en måte kartlegge systematisk hele reisen da, med særlig fokus på digitale kontaktpunkter. Så analyse og nøkkelfunn. Vi analyserte innsiktsmaterialet ved å gruppere deler av intervjuene sammen. Og vi skrev og tegnet og utforsket metaforer og ideer og gjentok dette iterativt til vi kom fram til en håndfull med funn som oppsummerte essensen av det vi hadde lært. Og vi fortsatte å gjenta dette til vi endte opp med våre 8 nøkkelfunn. En av de er at informasjon rundt blodgivning er overveldende for nye givere. Appen som er i dag, den tilbyr egentlig ganske lite utover nettsiden og realiserer ikke det fulle potensialet som ligger i den muligheten. Digital markedsføring generelt er ganske underprioritert. Og blodbanken ser på giverne som sine beste rekrutterere, men de mangler egentlig måter å støtte dette rekrutteringsarbeidet. Intensjon tar deg bare halve veien til blodbanken. Å gjøre blodgivning for attraktivt kan skape insentiv for uærlighet. For mange nygivere på likt kan overvelde systemet og skape lange køer. Og til slutt, avviste kandidater drar hjem med et urealisert ønske om å bidra. Så disse funnene her, de på en måte danner grunnlaget for videre idégenerering og samskaping. Det ga også strukturen for en 2 timers workshop som vi hadde sammen med deltakere fra altså blodgivere og ansatte i blodbanken og Røde Kors. Etter dette så brukte vi nudging som et rammeverk for å skape enda flere ideer sammen. Nudging det handler jo egentlig om på en måte, små intervensjoner som kan ha stor effekt, og som gjør det enklere for folk å ta gode valg. Så dette er særlig relevant i denne konteksten, fordi vi går ut fra denne her tanken om at det er ganske mange som har lyst å gi blod egentlig, men som ikke har kommet så langt. Så vi manglet fortsatt et overordnet konsept for å knytte prosjektet sammen. Vi fant fort ut at vi ikke kunne fokusere utelukkende på starten av reisen som blodgiver. Mange av konseptene, for eksempel å nudge givere til å rekruttere andre givere, det involverer også å designe for eksisterende blodgivere. Så derfor, for å designe for en god rekruttering og onboardingsprosess, så måtte vi også designe for hele blodgiverreisen. Og for å binde løsningene våre sammen i et sammenhengende format, så vi at en app kunne fungere som en rød tråd for våre konsepter og ideer. Og kanskje ha potensialet til å være et sentralt og gjentagende kontaktpunkt. Og den nåværende appen som dere ser her, har allerede begynt å løse noen problemer. Det vi håper på å vise er hvor mye mer potensiale man kan ha i en app. Så å implementere nye digitale løsninger er egentlig en diskusjon om digitalisering. Så det er denne diskusjonen som vi ønsker at prosjektet vårt skal bidra til. Og ved å vise konkret visjon av en fremtid der spesifikke digitale løsningsforslag bidrar til å forbedre opplevelsen og systemet som helhet,
så håper vi og tror at vi kan bidra til å løfte denne samtalen her til et nytt nivå. Så for å være eksplisitt på hvilken type opplevelse vi prøvde å designe på, så landet vi også på to verdier. Og det var meningsfull og sømløs. Meningsfull, det er noe som tjenesten allerede gjør kjempebra. Og dette er noe som var viktig å ta med oss i utviklingen av de digitale løsningene. Men sømløs, det er jo på en måte en viktig verdi for digitalisering generelt, og også et forbedringsområde for blodgivertjenesten spesifikt. Så for å bestemme hvilke ideer vi skulle ta med videre, så plasserte vi dem utover en brukerreise, og evaluerte dem opp mot funnene våre, og behovene vi hadde identifisert. Dette førte oss til en håndfull konsepter, og som vi kunne utforske videre. Så vi testet prototypene våre med både givere og blodbankansatte. Generelt kunne vi bekrefte at mange av konseptene var ønskelige og relevante. Enkelte ideer trengte vesentlige endringer, og andre ble kuttet ut helt. Og testing med ansatte fra blodbanken bidro til å løfte diskusjonen til et helt annet nivå. Det ble mye mer mulighetsfokusert om hvordan disse tingene kunne realiseres, og mindre restriksjonsorientert om hvorfor dette ikke kunne gjøres i dag. Vi itererte videre på prototypene og jobbet dem til slutt inn i våre endelige leveranser. Så sluttresultatet er en serie med designforslag som danner en visjon for hvordan blodgiveropplevelsen og systemet kan utvikles videre. Vi skal presentere dette i tre deler. For det første så skal vi ta dere gjennom den foreslåtte opplevelsen av tjenesten. Så skal vi ta dere gjennom flere av de digitale designforslagene som legger til rette for dette. Og til slutt så gir vi dere noen betraktninger rundt hvilke organisatoriske endringer som kan være nødvendige for å realisere og støtte det foreslåtte scenarioet. Så her den foreslåtte opplevelsen. This is Emily. She has been donating blood for a while now and was recently introduced to the new blood donor app. Emily is now notified about the new appointments automatically in the app, which she can choose to accept or change. She notices that she has a conflicting meeting with her next appointment. Changing this only takes a few clicks, and she is pleased that she could fix this so easily. As expected, on the day of her appointment, the app notifies her that the medical form is ready to be filled out. Because this can now be done in the app, she is able to fill out the digital form on her way to the blood bank. After completing the form, Emily does her regular follow-up interview online. Arriving at the blood bank, Emily scans the QR code in her app at the clearly marked check-in station. A welcome message and a step-by-step guide appears. The app tells her to feel free to take a soft drink and some food and relax until a staff member calls her name. She goes through the process of donating blood and feels a peaceful sense of pride at having contributed to saving lives. As she leaves, she gets an extra acknowledgement in the app, reinforcing the gratitude expressed by the friendly nurse. The app also allows Emily to see when her donation has actually been used, which confirms the value of her contribution. Emily's friend Thomas wants to be a donor as well. The option to invite a friend is easily accessible in the app. She clicks this, which sends Thomas a text message with a link and all the information he needs in order to sign up. This lowers the threshold both to spread the word and to become a donor. After sending the invite, Emily is excited to see that she has unlocked her first badge in the app. One day, Emily finds out that she's pregnant. Reading the quarantine rules in the app, she can activate the 2-year quarantine herself with a simple click of a button. 2 years later, she receives a notification asking her to reactivate her donor status. Having received blood herself whilst giving birth, Emily is even more motivated than ever and looks forward to her next appointment at the blood bank. To av konseptene våre foregår utenfor appen. Den første er registrering og bekreftelse av identitet direkte i blodbankens eget system gjennom en ny nettside. Dette konseptet vil eliminere dagens tidkrevende prosess hvor blodbanken manuelt må legge inn registreringer fra Røde Kors. Dette forenkler onboarding og skaper en tydelig vei inn for nye givere og gjør det mindre forvirrende for hvem er det som faktisk leverer denne tjenesten. En engasjerende tilstedeværelse på sosiale medier kan gjøre temaet mer synlig og gjøre det til en del av hverdagen til folk. Inspirert av andre offentlige aktører som også har fått dette til, skapte vi et Instagram-konsept der hvert enkelt innlegg har et tydelig formål, men med også et visuelt tilknytning til de andre innleggene.
Som nevnt så var vår største motivasjon å få gjøre en forskjell. Så vi ønsket å ta det her litt et steg videre og vurdere hva det egentlig skal til for at dette skal kunne realiseres. Dagens modell for digitalisering i offentlig sektor har en tendens til å være anskaffelsesbasert i stedet for utviklingsbasert. Det betyr at det blir litt mindre, det betyr at det blir mindre intern kompetanse til å fortsette å iterere på ting basert på reell bruk. Så noen offentlige tjenester, som for eksempel NAV, har derimot bygget interne tverrfaglige produktteam for å utvikle tjenestene selv. Selv om dette kan være lovende ting for blodbanken, kan det også være kostbart, utfordrende og potensielt risikabelt. Et godt alternativ kan være å ansette en prosjektleder og et team med eksterne konsulenter som en pilot og skalere det hvis det blir suksessfullt. En annen kompetanse som må bygges, det markedsføring i sosiale medier. Dette noe som må prioriteres dersom blodbanken ønsker å forsterke tilstedeværelsen deres på nett. Datasikkerhet forsinker stadig digitale utviklingen for blodbanken. Og for å unngå å bli holdt tilbake av tekniske løselige problemer, så bestemte vi oss tidlig i prosessen for å anta at disse skulle løses. Det er fortsatt en viktig, men realistisk overkommelige barrierer for mange av våre konsepter. På blodbanknivået ser det ut til at det mangler en ordentlig digitaliseringsstrategi. Og vårt prosjekt har som mål om å bidra til å være, til å gi konkrete eksempler på utviklingen som er mulig, og hvilke effekter disse utviklingene kan ha. Da. Så for å konkludere så har vi utforsket temaet blodgivning i Norge, med særlig fokus på brukeropplevelse og digitalisering. Basert på omfattende innsiktsarbeid så har vi produsert 8 nøkkelfunn og utviklet en serie med prototyper på tvers av en brukerreise. Til slutt så har vi kommet med betraktninger på hvilke systemiske og organisatoriske endringer som kan komme til å kreves for at disse eller lignende løsninger skal kunne realiseres. Målet med prosjektet var å fremme diskusjon om digitalisering av det norske blodgiversystemet i en brukersentrert retning. Vi tror dette kan forbedre rekruttering av nye givere og ta vare på eksisterende givere, samtidig som blodsikkerheten ivaretas, og at det tilrettelegges for positive giveropplevelser. Vårt håp er at det kan bidra til å flytte fokuset fra dagens begrensninger og mot mulighetene av hvor tjenesten kan være på vei. Så takk skal du ha. Tusen takk fra Kevin, til Kevin og Adeline. Da har vi hørt fra alle våre inviterte foredragsholdere. Jeg håper det har vært inspirerende og læringsrikt for alle som har vært til stede, og de som ser på streamen. Bare en liksom påminnelse om at denne hele seansen ligger jo ute etterpå, sånn at dere kan gå tilbake, zoome tilbake, se på de delene dere vil og lære av de. Nå skal vi snakke litt mer om fellesnevre, utfordringer, likheter, og hvordan vi ser dette sammen. Så derfor ønsker jeg å invitere Andreas Moan, Agneta, Enga, Jon Arne Bjerknes, Sigrun Vik og Adeline Garci opp her for en liten samtale. Hvis vi har Jon Arne her, så Andreas der, eller Agneta der. Jeg sitter her. Har ikke du plass, Andreas? Ja, vær så god. Innta plassene, som det heter. Ok, Andreas, nå har det jo gått noen år siden brystkreftprosjektet. Hva har skjedd siden, mener du, innenfor tjenestedesignmetodikk innen det offentlige? Hvordan går utviklingen? Den går alt for sent, men den beveger seg. Og den beveger seg egentlig ganske mye, og vi er på litt sånn tipping point. Sånn at jeg tror at vi må fortsette å synge den samme sangen. Noen vers til, så ser vi at det begynner å tas i bruk i mange offentlige virksomheter, på mange sykehus. Men det er broken record communication nå sånn 4-5 år til, så tror jeg at det er en stor plass for tjenestedesign i helse. Sigrun, du nevnte det i stad at vi har litt dårlig tid. Ja. Hvordan samsvarer det bildet som Andreas var inne på? Det er godt påpekt.
Nei, jeg tenker jo at vi må få opp farta, både organisasjonene og hele systemet rundt, til å forstå hvilken verdi designer og arkitekter kan tilføre, og innføre nye måter å jobbe på, skape endring på. Så helt klart, jeg blir litt stresset, rett og slett. Når du hører at det går sakte? Når jeg hører at det går sakte, og så ser jeg at vi gang på gang bommer litt med endringene vi skaper som samfunn. Så ja, da blir jeg litt stresset. Ja. Hva er det som gjør at vi bommer da? Nei, jeg tror at vi tar tak i feil problem, feil behov, og så løser vi de på feil måte. Altså litt det jeg var inne på i sted. Altså vi tar ikke de ordentlige rundene og kjører ikke ordentlige prosesser for å sikre at endringen faktisk blir det den bør være. Agnete, hva ser du som de største utfordringene for å få til mer av dette, altså pasientdrevne fokus utifra ditt perspektiv? Det er jo de systemiske utfordringene som jeg påpekte, og noen av de tingene er jo noe som DIPS kan jobbe med, men andre ting er jo også disse mekanismene som eksisterer i dette økosystemet som jeg viste til, som er også litt sånn utenfor for DIPS. Så det er jo en kompleksitet i økosystemet generelt, som da også påvirker DIPS, og som da DIPS speiler. Men en av de utfordringene er for eksempel det jeg nevnte om DSAC, at det går gjennom vyfiltreringer fra noen nevner utfordringer med systemet til det kommer til oss, og da blir det et veldig sånn ensidig fokus på systemet, og ikke pasientene og helsearbeiderne. En annen ting er jo disse vindene som er i dette økosystemet, disse vindpølsene som går i litt forskjellige retninger, altså man er ikke enig om målet da. Og det at staten ønsker en pasientens helsetjeneste på en siden, men så har man disse anskaffelsesprosessene som egentlig setter en stopper for det. Og i tillegg så er det jo dette med å få tilgang til brukerne. Altså DIPS for eksempel trenger jo å komme tettere på helsearbeiderne. Men samtidig så tror jeg vi kan ikke stoppe der. Vi må strekke strikken enda lenger og ha pasienten i fokus, og det er derfor vi har, vår ambisjon er helsevesen med pasienten i sentrum. Fordi jeg tror også mange av prosessene på sykehusene er også kanskje stivnet litt da, og trenger retenking, og når dere fikk stå i pasientens sko, så ser dere jo annerledes på de prosessene dere har, fordi man får et utenfra perspektiv. Og så jeg tror hvis DIPS hadde bare fokusert på å liksom bygge våre løsninger rundt eksisterende prosesser i sykehusene, så strekker vi ikke strikken langt nok. Da får vi ikke til den endringen vi trenger. Ja. Jon Arne, du nevnte i sted dette med kunnskap. Kunnskapen ligger der, at vi har den, men vi ikke bruker den. Hva er årsaken til det? Vi opererer med den type kunnskap som vi har prøvd å snakke om, så opererer vi jo med en god del ting som kanskje ikke er direkte målbart. Og så er det sånn at vi har jo en tendens til det er sånn lettvint å sette opp Excel-ark og gjøre ting målbart. Men vanskelig så er ikke det helt tilfellet for en god del av for eksempel tankene bak healing architecture er målbart. Vi vet noe om sykefraværet hos pleiere på Nevrosenteret i Trondheim, hvordan det var som skjedde etter at de gjorde en fysisk reorganisering av arbeidsplassen deres, hva som skulle til for at det sykefraværet skulle gå ned, og så videre. Så det finnes en masse dokumentasjon også. Men en del av elementene er kanskje ikke så direkte målbare. Det var et annet forhold som slo meg når jeg hørte det gode foredraget om heart to heart, som var veldig inspirerende. Og det er jo det at og det har jo skjedd allerede mange steder. Det vil jo bli en sammensmelting mellom det fysiske, det interaktive, tjenestedesign og det digitale. Det er åpenbart for eksempel i det prosjektet at mottaksrom, bygninger, adkomster og noe burde designes sammen med appen. Altså, det burde jo smelte sammen for at det skulle bli så sømmeløst som over hodet mulig. Så når du fysisk skal gå og gjøre jobben med å gi litt blod, så må det være like enkelt å finne fram da, så må du finne fram på iPhone min.
Så der trenger vi kanskje litt utvidet kunnskap og noen nye sånne barrierer som må brytes mellom fysiske planleggere og de som tjenestedesignere. Mm. Spennende. Adelin, som nykommer, hvordan ser du på fremtiden da? Stort spørsmål. Veldig stort spørsmål. Enkelt svar. Nei, det jo selvfølgelig håp, og det er jo derfor de fleste studenter fortsatt ivrige til å jobbe med helsesektoren, fordi det mye potensial der. Og i mange tilfeller så blir de møtt med mye motstand, dessverre. I vårt tilfelle så var vi veldig heldige fordi vi jobbet med et system som var villig til å se på endringer. De sa jo også selv at vi må jo nesten sørge for at de blodgiverne kommer tilbake igjen, så derfor er de villige også til å ha et system som faktisk gjør at de trives og vil gjerne fortsette å redde liv. Da. Men som sagt så er det i mange andre områder hvor det ikke er det samme, og man møter opp motstand. Andreas? Jeg synes sånn heart to heart var bare helt, det var praktfull. Men det manglet en ting, og det bekymrer meg, for du snakket ikke noe om hvordan dette nå i gjennomføring, og hvor langt det kommet, og hva som skjer i praksis. Ja, men det det som litt interessant også, da, fordi når vi startet prosjektet, så var hovedmålet vårt var at, jeg husker jeg og Kevin hadde en samtale, hvor vi var sånn, vi orker ikke å bare lage noe som bare forsvinner, vi ferdig med oppgaven, og så... Gå på hylla. Det var det. Så vi hadde lyst til å virkelig se om vi kan skape en endring nå. Og vi har vært i dialog med blodbanken siden da. Det har dabbet av etter at vi leverte fra oss oppgaven. Men heldigvis på grunn av den prisen som vi fikk nå, så fikk vi spotlight på prosjektet igjen. Og jeg tror det også ga litt mer verdi og litt innblikk fra deres perspektiv. Og så at okay, her er det faktisk noe som er verdifullt da. Så vi har fortsatt vært i kontakt med de, og håper at vi kan få til noe. Vi vet ikke enda hva, men vi har presentert for dem, og de er utrolig gira på å få det her til. Mm. Men du hører at det går for sent, og at systemet er for tregt. Mm. Ja, det er nok så tydelig det du sier. Det et veldig interessant case på det. Og det synes jeg er interessant med mange av de studentprosjektene som jeg har vært med å jurere, har jo hatt en utrolig vilje til endring, ikke sant? De går rett på og kommer opp med ideer som sterke og som har en veldig iboende kraft i at dette skal vi bare endre. Og så møter de systemet, og der stopper det ofte. Hvor er den endringen da på andre siden? Altså, hvor er den viljen til endring på andre siden? Det er spørsmålet. Hvem vil ta den ballen? Så jeg vedder 8 kroner på at jeg vet hvor problemet deres er. Det har noe med informasjonssikkerhet og liksom hvordan du løser det med IT. For hvem eier, og det er farlig og deling av data og sånne ting. Det. Så det er jo Det er helt riktig. Jeg har ikke 8 kroner på meg nå, men... Det var ensidig vedder på. Det var jeg som tok risikoen. Men er informasjonssikkerhet... Altså det er selvfølgelig en veldig viktig del av det. Men er det en så... Har det blitt en så stor på en måte brems for utviklingen? Eller er det en myte? Mm. Jeg kan jo si litt at det er krise om pasientdata kommer på avveie. Så det er jo kjempeviktig at det ikke skjer. Og så er det jo, lovverket beveger seg jo. Som før 2015 så hadde man jo ikke mulighet til å dele data om pasienter mellom en fastlegekontor og et sykehus, og så skjedde det en endring i 2015, så nå kan du dele innenfor samme regionale helseforetak. Mm. Så det er jo den historien jeg snakket om med Eivind, at da han ble overført fra Bodø, som er i Helse Nord, og så til Trondheim, som er i Helse Midt, så kan ikke de dele informasjon om han, så derfor så måtte det printes og legge under hodeputa. Mm. Og det er jo, men dette er jo endring, så det vil skje. Vi kommer til å komme dit, men det kommer også til å ta litt tid. Men det jeg synes er interessant, da, som jeg lurer på hva dere tenker, er jo, er det premissgiveren for innovasjon her? Altså, det er litt sånn høne- og egg-situasjon. Er det de som faktisk kommer opp med ideene? Eller er det de som setter premissen og de som på en måte danner rammeverket, de som
Hvor ideene i anbudsprosessen, for eksempel? Jon Arne, noen tanker om det? Ja, vi, når jeg hører og ser det som skjer på tjentesign, og jeg har vært involvert i juryarbeidet i forbindelse med Statens pris for universell utforming, hvor også mye tjenestesign har vært vurdert, så blir jeg jo ganske slått av kunnskapsnivå, at det høyt kunnskapsnivå, satt seg inn i problemstillinger og faktisk kommer med løsninger som kan gjennomføres. Altså hvor innovasjonen drives fra den siden, fra design-siden. Men det er åpenbart at det er mye kunnskap bak, og fysisk planlegging. Så jeg er litt undrende og litt mer selvkritisk, for jeg tilhører jo den standen, det idédrevne har med seg nok kunnskap ved et hvert tilfelle. Det kan være, altså det har blitt sånn at kravet til fysisk planlegging, design, arkitektur, krav til kunnskap har enormt økt på de siste, jeg har praktisert i 40 år, men la oss si de siste 10, 15, 20 årene spesielt, så er det kravet til spesifikk kunnskap. Skal vi inn og gjøre noe i forhold til helsevesen? Skal vi inn og gjøre noe i forhold til boligplanlegging? Så kan det være at vi faktisk ikke kan basere det på det jeg kalte for sånn selvrealiseringsprosjekt for designer og arkitekter, men at vi må øke kunnskapsnivået vårt. Jeg er litt usikker på om vi generelt PT er dyktige nok i alle tilfeller. At det ikke bare ligger på bestillersiden, men at det også ligger en ganske stor utfordring på oss som utfører. Mm. Det er kanskje litt av det der ansvaret som du snakket om i stad, Sigrun. Altså det ansvaret som vi har. Mm. Er vi egentlig bevisst i den rollen? Altså, jeg tror at vi har et stykke å gå. Og jeg blir jo liksom sånn, når du snakker jo nærne om, ikke sant? Valg dere tar i prosessen, det bygges og det blir stående i mange, mange tiår. Og det får, altså dere, du påpeker det har konsekvenser for helse og liv til de som lever i denne byen eller i dette miljøet. Sånn er det jo i utviklingen av digitale løsninger og tjenester også, ikke sant? De valgene vi tar kan ha ganske store konsekvenser. Så jeg tror vi skal, ikke sant? Vi må virkelig få opp kunnskapsnivået, og vi må være bevisst den rollen og det ansvar vi har. Og så er vi nødt til å også se våre begrensninger, ikke sant? Og når må vi trekke inn komplementerende kunnskap og folk som kan bidra til å sikre at vi har den kunnskapen i et team som vi trenger. Mm. Sånn at vi evner å ta gode valg som er riktige også i fremtiden. Det ene er jo akkurat det å ta gode valg inn i fremtiden, og så er det jo det ene. Andre handler jo om å realisere det. Altså sånn, hvordan klarer vi jo faktisk å realisere og konvertere disse valgene til handling? Mm. Og da er jo spørsmålet som jeg stilte her i stad, for nå er det ganske mange, nå vet jeg om dere, at her er det mange utøvende designere, veldig få av de er toppledere. Mm. Hvordan får vi design inn i de fora der, som for eksempel i DIPS da? Hvordan bør man jobbe for å få design inn i ledelsen, ikke bare hos dere, men også inn i organisasjonen, i Helse Sør-Øst og videre opp da? Hos oss så sitter jo Tom Gabriel Johansen i toppledelsen i DIPS, og det er jo ganske sjeldent i norsk sammenheng at vi faktisk har en leder der, så det gjør jo at vi har design representert i hele vertikalen. I tillegg så har vi også Ida Ollen som sitter i styret. Så design er jo også på vei inn i styrerommene, som er kjempespennende. Og først og fremst så tenker jeg at vi er nødt til, altså design trenger å komme inn i de posisjonene og de stedene hvor beslutninger tas og prioriteringer skjer, rett og slett for å sikre at vi får gode rammer da, til at ting ikke bare fisler bort og blir en god idé, ikke sant? Men at det ikke er mulig å ta det ut i praksis. Og da er det jo litt med hvordan vi snakker om design, som du også var inne på, altså dette med at vi må komme oss bort fra å snakke om hva design er, ikke sant? Metodikker og verktøy og innsiktsprosess, men snakke mer om purpose og den effekten som design kan gi der ute. Også forretningsverdien, at vi har blitt flinkere til å snakke om disse tingene. Og jeg jobbet tidligere, før jeg kom til DIPS, så jobbet jeg også i Gyldendal, og da jobbet jeg på tvers av de fem virksomhetene som er i Gyldendal, og jobbet da på et prosjekt hvor det da handlet om å se på hva er
pasientens hva er vårt produkt i pasientens i brukernes øyne. Mm. Og det var kjempeinteressant. Da fikk vi med ledere i denne virksomheten til å være med på den reisen, og det var en kjempeopplevelse for dem å få det utenifra perspektivet på det de satt og jobbet med. Mm. Og det snudde veldig mye på hvordan de tenkte. Og da fikk vi også til den endringen, fordi de var med på den reisen, så det å ha med ledere, og de også får føle på kroppen hva dette betyr, er viktig. Og så ble jeg da satt inn i et neste prosjekt, også i Gyllendal, hvor jeg da plutselig endte opp i ledergruppen, og satt der et år, og jobbet med ledergruppen, med design som verktøy, til å få til endringsprosesser, og jobbet også med virksomheten. Så jeg tror også vi må ikke glemme hvor gøy det er å jobbe med design. Mm. Altså, det er kjempegøy. Folk blir helt fyret opp, ikke sant, over å jobbe på andre måter. Og det sprer seg, så det er jo en effekt i det som vi er nødt til å ta med oss, og som ligger i faget vårt. Men vi må kanskje snu litt på måten vi snakker om hva vi gjør, da. Mm. Andreas? Jeg håper at jeg får oppleve før at vi får en designer i toppledelsen på sykehus i helse. Det hadde vært fantastisk. Men jeg tror veien dit går at vi må bevisstgjøre oss på design thinking. Mm. Fordi for eksempel i Sykehuspartner, som er vår store IKT-leverandør, der har vi opprettet en tjenestedesignavdeling. Og i hvert fall det første året så ble de brukt til å lage morsomme strektegninger. Mm. Sånn at du forstår ikke hva det er for noe. Mm. Og jeg var med DNB for, ja, det må sikkert være 6-7 år siden, da kurset de alle lederne sine i design thinking, fordi de ville at de skulle gjøre det. Mm. Altså hvis vi hadde kommet inn den veien, så ville vi fått en helt annen utviklingstakt i helsetjenesten. Mm. Jon Arne? Det er jo et grunnleggende spørsmål som vi kunne undres på. Når vi har bedre helse enn vi noensinne har hatt, og så er kravet, så har vi et økende behov for helsetjenester. Men sånn jeg tenker, kanskje vi har en felles utfordring også, de som er tjenestedesignere og fysiske designere, sånn at de ikke designer et samfunn som øker kravet til helsetjenester. Altså, prøv å bestille en billett på Ryanair, så er det jo, har du nesten hjerteproblemer på slutten av operasjonen på alle de spørsmålene du svarer på, for at det er så jævlig merkantilt lagt opp. Du må ta stilling til så mange ting, men du skal egentlig bare ha en flybillett. Og det samme hvis vi, som er fysikerplanlegger, designer omgivelser som gjør at folk føler frustrasjon, avstand, høyere blodtrykk, har ikke tilgang til aktivitetsmuligheter, og så videre, så bidrar vi til å øke behovet for helsetjenester framfor oss og designe oss bort ifra det. Men som sagt, den utfordringen tror jeg ligger, det er like mye på den tjenestesiden og den digitale siden som den gjør på den fysiske, men på begge. Og det å forebygge er jo den aller største utfordringen vi har for tiden. Sigrun, hadde du noen kommentar til det? Jeg tenkte litt sånn, dette med design-tenkning og det med design-doing. Altså, jeg har lyst til å påpeke at som designere så er en av våre superstyrker faktisk at vi er håndverkere også. Og vi kan skape ting, og vi kan eksperimentere i sykehuset i reell kontekst for å få folk til å se endringen i praksis. Mm. Og det tenker jeg at bare blir viktigere og viktigere og viktigere fremover, at vi evner å liksom kjøre tester, piloter, eksperimenter der ute for å synliggjøre mye raskere den endringen vi kan få til, da. Adeline? Nei, det er jeg helt enig. Det opplevde vi også i prosjektet vårt, at de første møtene var kun snakk, og det var veldig lite som skjedde. Men så fort vi kom med illustrasjoner og prototyper og bilder, så ble diskusjonen plutselig en helt annen. Da var det mye mer fokusert på, ok, det der virker jo kjempebra, men da må vi se litt hvordan vi kan få til det. Mm. Og så, ja. Så vi fokuserte veldig på en måte det visuelle, den kommunikasjonen også, som var veldig viktig. Mm. At det ikke bare blir tekst, men at man kommuniserer visuelt, fordi da er man på samme side. Noen må ta livet av Word snart. Quote, Adrian Moan, noen må ta livet av Word snart. Ja, det hadde vært fint. Agnete? Men det er jo den magien som ligger i design, ikke sant? At vi kan ta en, og beskrive en versjon av fremtiden og liksom sette det på bordet her. Hva tenker vi om det?
Og det gjør noe med folk. Så jeg tror også når vi er ute på sykehusen og observerer og intervjuer, ikke sant, så, og fotfølger helsearbeidere, så må vi være kjappere da, til å komme tilbake med noe. Ikke sant? At det ikke går et år eller måneder. Og bare sånn, nå har vi vært og tenkt litt, og så hva tenker vi om dette? Og da får vi jo mye mer fortgang. Mm. Men da må vi også ha tilgang til de som på gulvet, og de jo kjempebusy, ikke sant? De har en veldig krevende arbeidshverdag, og det må jo vi også ha respekt for. Ja, og hvordan er liksom få den aksepten da, for at dette her faktisk er viktig inn i for eksempel foretakene, Andreas? Hva kan vi gjøre for å få komme lenger opp i den vektingen? Jeg tror jo læring av eksemplene er veldig viktig. Jeg har aldri opplevd at tjenestedesignere har vært slappe med å komme tilbake med løsninger. Det går liksom sånn. Men det er noe med å fortelle historiene og vise at det nytter, som vi er fortsatt på det nivået der. Mm. Samle de, vise de, og Doga har gjort en utrolig viktig jobb der. For 5 år siden så fikk vi frem et satsningsforslag for regjeringen om å satse 100 millioner på tjenestedesign i helse. Jeg hadde 2 uker hvor jeg liksom ba aftenbønnen min også om morgenen, men det gikk dessverre ikke. Men ikke sant, det er noe på gang, så vi må bare ikke gi oss. Nå har vi bare noen få minutter igjen. Så det har vært en fin samtale. Til slutt skal jeg bare stille et spørsmål til hver enn dere. Og har jo veldig kort tid på å svare, da. Men hva skal til for å få til flere sånne vinnercaser og spennende caser som Madeline er inne på her nå i fremtiden? Begynn med deg, Jon Arne. Jeg gjentar det siste. Hva skal til for å lykkes eller få til flere av disse vinnercasene, disse store game changer casene, som for eksempel St. Olavs hospital også har? Det er jo en interessant diskusjon i forhold til for eksempel hva som skjer i Oslo nå. Andreas, ikke sant? Det er et spørsmål om det er det helseinstitusjonen som skal være ansvarlig for samfunnsplanlegging. Helseinstitusjonen har ansvaret for å planlegge sykehus, sykehusdekning, kapasitet, hardcore facts and value. Oslo Universitetssykehus lagde i sin tid en plan, en veldig offensiv plan for hvordan Rikshospitalet kunne utvikles og utvides ved å se Rikshospitalet, Forskningsparken, universitetet i sammenheng. Som er en samfunnsmessig, kjempemessig idé. Det er 3 institusjoner som kunne lage en helt ny bydel ved å la dem flyte sammen, bryte ned de passe store enheter, og sørge for at det som alle de 3 institusjonene opplever som store barrierer seg imellom, kanskje også kunne brytes ned. For de burde samarbeide. Forskningspark, universitet, universitetssykehus. Det grepet burde jo Oslo kommune, staten, ha grepet. For det krever en helt annen forståelse, en helt annet... Vi jobbet med det, sammen med Andreas blant annet. Et helt annet nivå av styring og forståelse. Mm. Så det er en del sånne forhold, mens det er ikke helseforetakets mandat eller myndighet. Mm. De skal sørge for at vi får tjenester i riktig omfang og riktig kvalitet og så videre, mens det store samfunnsgrepet her burde andre aktører ha tatt tak i som styrer samfunnsutvikling. Sånn at i dette tilfellet så er det mangler på gjennomslagskraft, mangler på kunnskap, mangler på politisk vilje, som er savnet. Da snur jeg det til liksom mer politisk vilje for design og arkitektur. Og tørre å ta store grep, og ikke bare de kortsiktige, billige, lettvinne grepene som gir deg gevinst i forhold til neste kommunevalg, men tørre å være samfunnsplanleggere på det nivå som vi opplevde en lang periode etter krigen, hvor vi var nødt til å være samfunnsplanleggere. Og nå ikke bare til rettelaget for knutepunktutvikling og fortetting, men fasiten er ikke så enkel. Den er mer sammensatt, mer fasitert, krever mer handlingsstyrke og politikere som har den ryggraden. Takk. Agnete, nå må vi bare være litt sånn raske. Ja, for å få til flere vinnercaser, så tror jeg vi må, altså designere må inn i sentrale roller. Design må være representert der beslutninger tas.
Jeg tror de som har beslutningsmakt må få føle den effekten som design kan gi, ikke sant? Den kraften som ligger i design, det må ledere føle på kroppen. Og så må vi få til en samskaping på tvers. Disse hårete, store utfordringene som ligger i dette økosystemet, det klarer man ikke å løse alene, så her må vi trekke sammen i fellesskap og tenke nytt. Fantastisk. Ja. Samarbeid i økosystem, privat-offentlig innovasjonspartnerskap, det heier jeg på. Kjempespennende. Stimulab-prosjekter. Altså, det er mange spennende ting som er på gang for å få til disse store endringene. Mm. Mer samarbeid, mer sømløshet. Mm. Mm. Adeline? Jeg er helt enig med Agnete. Altså, design må komme i sentrale roller i systemet. Det gjør det mye lettere for studenter å komme i kontakt med helsevesenet, også at de blir sett. At prosjektene, at de ser at det er verdi i prosjektene og temaene som blir tatt opp. Andreas? Helse Sør-Øst bruker 40 millioner i året på tjenesteinnovasjon og sponsor prosjekter. Det er vår måte å sørge for at vi får flere av disse suksessene opp. Strålende. Og med det, tusen takk for samtalen, og takk for innsatsen. Synes du fortjener en stor applaus. Og som liten takk så skal dere få noe skikkelig, skikkelig fint. Nå ser jeg litt sånn på Ida her, som da skal komme opp med en liten gave til dere. Det er en smykke av en bag der, som SB. Dette her er jo da Doga-vinnere de også. En sekk fra douchebag. Tusen takk. Takk for i dag. Tusen takk. Har vi flere her? Ja. Det håper jeg. Det har jeg. Og vi venter til jul med pappa. Takk. Og tusen takk for alle dere som var her, og alle dere som har følt oss her på stream. Og så vil jeg bare minne om å sjekke ut doga.no. Meld dere på festen 21. april. Følg med også videre i disse doga-seriene som kommer. Takk for i dag. Bra.